rumpis. Da er antipasti ferdig. Mozzarella bites og så oste bites. Og så noe brødstykker. Salte stinger, pianeter og nepolsk agurke jeg har laget. Så bestiller vi pizza, så blir det skikkelig italiensk kveld i dag på helgjøs. Da har Hermansen familie ryddet hele båten. Vasket både inne og ute. Gunnar var jo superflink. Han var kjempeflink, jeg har spilet her. Ja, og så tok vi kalesja ned, for det er supervarmt i dag. Og så folka kommer straks. Hundene er på høyre, vi spiser maten min. Så antipasti, og så skal vi bestille pizza som sagt. Og så da blir det kjempe. Her hadde vi grader, ja. 32 grader til det her. Det er ganske mildt. Og så da i denne lille kokpiten, da skal vi romme 8 mennesker. Det går jo nok det. Det går.